Her startet vi i fjor vår sommer. Vi har jobbet oss gjennom høsten og vinteren med grunnarbeid og skålarbeid. Og nå har vi bare noen få uker igjen til 1. desember, og da skal vi være ferdig med en del av det her. Det kommer til å bli trangt, men de jobber nå for at vi skal bli ferdig i den tiden som vi har. Her blir det lagt rør som da skal tines nyen, så blir slept inn i betongen på her. To sluker med fall til de her. Så blir det betongen fram til her, så blir det da gress nedover her. Det blir en fin akebakke.